Hola amigos, ¿qué tal? Ja, det har blitt lørdag. Vi har vært en tur på Bar Abadias. Det var ikke meningen å lage noe videoblogg i dag. Men jeg synes at det ble såpass koselig det hele bort på Abadias at jeg tenkte hvorfor ikke bare lage en videoblogg ut av det hele. Det jo en del sekvenser så det litt vanskelig å ta vekk, som for eksempel video eller fotobloggen min, men dere får jo bare spole forbi det enda, for dette er jo egentlig en værblogg. Dere får ha en koronafri dag og håper at noen liker denne her videoen som kommer nå. Warning. 3, 2, 1. Ja, det er blitt lørdag, og du ser på værbloggen fra Merida. I overskyet vær heter det, men det er jo veldig, veldig tynt sydekke da. Så temperaturen i dag skal bli ganske brukende. Det har vi tenkt å utnytte til å gå en tur bort til bare Abadia og ta en halv liter der, kanskje til og med to, og så en Solomio indrefilet, altså med rockefortsaus. Nydelig. Ja, dette er mest av alt en scene jeg lager for Sigurd. For der ser dere Hardley. Ja, Hardley. Går inn på Abadias. Ja, jeg hadde jo håpet den hadde gått bort til sykkelen sin da. Dette er den nye sykkelen, det er Hardley. Og den ser jo Hardley ut som Hardley. Så Sigurd, vi må gjerne revurdere navnet vårt på. Jeg vet ikke hva han mener med det Malteser-korset der på forhjulet. Det synes jeg var en rar ting. Helt Malteser forstår. Så lenge han ikke er kilomaskinist. For da får jo Malteser forstår plutselig en annen betydning enn hva det gjør i religiøs sammenheng. Men bortsett fra utseende på sykkelen hans, så er Hardley fremdeles den gamle enstøyngen han alltid har vært. Han drikker seg opp til så vidt promillegrensen. Kjører videre det neste bar. Drikker veldig lite. Tar det med ro, holder seg unna promillegrensen. Jeg har aldri sett at han har offret noe som minner om en venn. Kanskje han har en prest som er venn. Og en baker som har en kake i ovnen. Og en veiarbeider som er mest i veien. Kan jo det. Paradise is near. Ja. Det hadde jo nesten vært det, hvis det ikke hadde vært for dette koronaviruset. Her er
nesten fullt her. Det tomme bordet, det gikk de ifra for mindre enn 5 minutter siden. Se hva vi har rullet i bordet. Vi har en kylling under bordet, en kikkerikke kylling under bordet. Og på bordet så har vi en indre filet med roquefort. Det blir ikke så mye bedre enn det. Indre filet med roquefort. Jeg tenkte det at vi nå, mens vi spiser dette, så kan vi se dagens fotoblogg. Det blir faktisk premiere på fotobloggen her i værbloggen. Den har ikke vært sett noe annet sted før. Ja, du bor det helt da. Jeg vil anbefale at du skal spise den. Har du hørt noe så dumt? Ah, gracias. Det er det dummeste jeg har hørt. Nei, den er fantastisk. Jeg spiser så fort jeg kan, inntil du slutter å filme, så er det beste stykken. Ja, ja, ja. Men da tar jeg mens jeg filmer, jeg da. Det er godt. Utrolig bra kjøtt. Men også de der potetene der, altså. Den måten de lager poteter her til den retten er... De er jo ikke frityrstekte, men hva er de egentlig? De er pan-fried, heter de. I hvert fall veldig gode. Stekte tynne skiver i panna. Og så etter blir olje til slutt. Om du filmer det sen? Ja, jeg filmer meg selv. Ser du hva som henger ned fra munnvikene? Ja, men det ser alle så. Flaut. Ja, ja, sånn får det bare være. Aldri vært vanskelig her. Nei, jeg vil bare si at det er noen som kjenner en rest, men han er kanskje opptatt med å forrette i en begravelse. Noen kjenner en veiarbeider, men det er kanskje noe i veien med veien. Og så er det vel liksom gjerne kjenner en baker, men typisk når han skal komme, så fikk han en spesialbestilling med en bryllupskake. Så ingen kom. Og da er det fort gjort å gå på et skjer. Dere får ha en koronafri dag. Nå kommer premiere på dagens fotoblogg. Og videobloggen, den fortsetter etter det. Kajen sitter videre i sin båt og venter på sin vennegjeng. De er litt forsinket, men hva gjør vel det? Det er nok ikke lett å finne frem. Kjenner en baker og en veiarbeider, en ungdommelig prest og en dyktig lege. Vidar er svært stolt av sine venner. Vidar er svært stolt av sine venner. Han gleder seg. Kan komme slik at de kan dra. Vi
Kanskje bakeren har en kake i ovnen, og noe er i veien med veiarbeideren. Kanskje presten måtte bistå en begravelse, og legen sliter med en dårlig helse. Og hei og hå, legen sliter med en dårlig helse. Vidar ser på klokka, to timer nå, og enda ingen venner igjen. De sa de skulle komme, alle så en. Tenker videre når han kaster for tøyninger. Hei og ho, og hei og ho. Videre han kaster for tøyninger. Nok til mange blir for mye for en. Videre begynner å bli hør av alpinsen. Jeg får vel prøve å kose meg når jeg først er her. Tenker Vidar og går med stor fart på et skjær. Det er legen som stiller diagnosen, og presten bistår i begravelsen. Bakeren baker kake, og veiarbeideren er for alle aller mest i veien. Hei og hå, og hei og hå, og veiarbeideren er mest i veien. Slike venner er det fint å ha, de glimrer med sitt fravær. I'll take it back.
skad og du går i fotløysang. Er der pøp på kvirtjonen, og føler du trang til å se? Nå vil jeg være i Stavanger. Og på tøy og stokken og kjellene og ser imot havet dyr på denne leketesjen. Cavilando.
Poquito y Poco Serregla Todo. Det var noe av det første jeg lærte på spansk. Jeg skulle bare ønske at det var sant. For det det jo ikke på noen måte. Jeg vet ikke hva han var ute på. På jakt etter parkeringsplass sannsynligvis. Lyst til å komme på TV. Jeg vet ikke. Jeg beklager i hvert fall å avbryte Chambao. Men jeg må i banken nå. Jeg ringte. Vi må forberede kjøp av Biota. Ok, ta ut kortet, og så bør det komme penger til en del Biota'er. Kom nå! Ja, der kom de. Jeg må vel gjøre dette et par ganger, for man må jo ha gått nok til en sånn 2-3 måneders forbruk i hvert fall. En Biota'er veier vanligvis. Eller, han veier alltid 10 gram. Veier alltid 10 gram en Biota. Og koster vanligvis 40 euro. Altså 4 kroner eller 4 euro grammet. Som jo i og for seg akseptabelt. Men nå under pandemien så har det jo... Åh! Det har blitt svært mye dyrere. Men nå har vi gjort en deal. Og kjøpe en hele masse Biota til 50 euro stykke, altså 5 euro gram. Jeg tror nordmenn blir misunnelige på oss for det. Jeg vil nesten tro det. Banklokalet ligger jo i det bygget der som Pastorejo ligger. Og her på baksiden så er det et av flere finanskrisesår. Koronakrisesår. Disse tålte ikke å være stengt så lenge. De blir aldri åpnet igjen, tror jeg. Lett skjer. Ja. Ja, det er en sånn uvanlig fin anledning til å vise hvor flott det har blitt når de rev det derne drittbygget som sto midt i trynet på oss nå. Se så flott. Det var sikkert en del som husker hvordan det var før. Ja, her var det jo store planer før korona med å bygge om Mercado de Barrio til et hospits. Det tror jeg ikke det blir noe særlig mye av. Han innehaver en akvaduktbar og har sittet lenge med oss på Abadia nå. Jeg håper han kan klare å ha åpent på kveldene. Det var jo en fin plass å sitte på kveldene. Men jeg er ikke noen sånn frokostbar menneske. Det ble en mye bedre dag enn varslet. Det var kun varslet over skyet vær og 26 grader. I stedet for har vi fått over 30. Det var ikke helt styrfritt vær, men nok så nær. Og litt øl, så... Vi begynner å føle oss riktig bra. Det er klart når virkningen av ølet forsvinner, så begynner jo koronarealiteten å trenge inn selvfølgelig. For noe kult er det ikke. Men smittetallene i Estremadura er i hvert fall mye bedre enn i Norge. Så ser på Estremadura.
kontra russen i Oslo, så Estramadora hele regionen en tredjedel av russen i Oslo i går. Det eneste jeg forlenger, holdt jeg på å si, av dere mine venner, det at dere ikke får korona. At dere holder dere koronafrie. Vaske hender, holde avstand, bruke maske. Rett og slett bare ikke blir smittet av den der jævla sykdommen som har så langsiktige ettervirkninger. Long covid. Det er skremmende det. Nei, ha en koronafri lørdag. Og kos dere så best dere kan. Hvis det er mulig. Under en koronakrise. Og i det hele tatt kose seg. Prøv så godt dere kan. Jeg og andre skal prøve nå. If you don't have any art, you're pretty much lost.